hva vil jeg selv si, karakteriserer humoren nord for Trøndelag? Nei, det blir alt for vanskelig å svare på, men jeg har lagt merke til et enkelt trekk i Troms, hvor jeg har ferdes mest da. Det er det at når de skal fortelle noe, så leter de efter et rammende ord. Man kan høre dem si at ja, da, han var liksom, for de finner ikke det de skal ha, og så er de jo nok så ufortrødende da, når de finner noe de tror de kan bruke. Har de noen personlig favoritthistorie nordfra? Ja, merkelig nok så er det en hel del historier om prester fra Karlsø som går landet rundt der oppe. Og en av dem går jo ut på det at det var en prest som innfant seg på samlaget i Tromsø for å kjøpe en flaske brennevin. Og så sa han det at det skal være til en ko som er blitt syk for meg. Men så kom han i det samme til å få øye på en buse som het Nils, og som han kjente litt i forveien som sto der. Og så skulle ha noe, og så tenkte han det best å konsolidere dette litt grann, og så sa han det at ja, så Nils, er du også her? Har du også en ko som er blitt dårlig? Nei, men jeg har en katt da, som blir så alldeles rasende når hun får sprit, så at jeg er nødt til å drikke spriten selv, jeg for min del.